Velkommen til kameratpraten med LO. Fram mot valget 13. september så inviterer vi tillitsvalgte og kandidater til en kameratprat med oss. Og i dag så har vi med deg. Hvem er du? Ja, jeg heter Olaug Skau. Jeg er hovedtillitsvalgt for Fagforbundet i Vestfold og Telemark fylkeskommune. Ja, vi har kalt denne samtalen her for kameratpraten, og hva tenker du når du hører ordet kamerat? Kamerat, det er kanskje et av de fineste ordene jeg vet om. Jeg tenker da på solidaritet, at den løfter hverandre. Du er kanskje ikke opptatt av egen vinning, men det er en solidaritet som er både nasjonal og internasjonal. Hvorfor er du LO-medlem? Jeg er LO-medlem fordi at vi er med i et fellesskap, og dermed, ja, vi kommer tilbake til den her solidariteten. Det er å være i et forbund som er opptatt av gode lønns- og arbeidsvilkår for alle ansatte. Ja, hvorfor tenker du det er viktig med et sterkt og organisert arbeidsliv? Det er viktig for vi skal være en, altså de tillitsvalgte eller forbundene skal være en motpart når du møter arbeidsgiver på andre siden av bordet. Vi skal ha et godt trepartssamarbeid der vi også kan være med og påvirke. Og så tenker jeg også det er veldig viktig å være medlem i et forbund. Det blir nesten som en bilforsikring. Altså, en ønsker jo ikke at en skal måtte benytte seg av bilforsikringen. Men den dagen du krasjer og ikke har bilforsikring, så blir det veldig dyrt. Og det er jo det samme med å være organisert i tillegg til den fellesskapsbiten, er at du har et forbund i ryggen hvis du skulle trenge det av en eller annen grunn i en arbeidssituasjon. Hvordan tenker du at vi kan få opp organisasjonsgraden? Det jeg ser er at folk, når det er utfordringer på en arbeidsplass, så er det flere som organiserer seg. For det er som jeg sier, altså hvis du kommer i en sak og står alene, da er du veldig alene. Men hvis du da er organisert, så har du et helt annet støtteapparat rundt deg. Og det har jeg sett mye av hos KOM. Og så tenker jeg også det å ha et økt fagforeningsfradrag er viktig i forhold til at flere organiserer seg. Du er jo fagforbundet tillitsvalgt for de ansatte i Vestfold og Telemark fylkeskommune. Hvordan er det? Det er kjempespennende. Det er spennende, utfordrende, lærerikt. Du vet egentlig, du tror du vet at du skal gjøre den dagen, men så skjer det noe, så gjør at du endte opp med å gjøre noe helt annet. Hvordan har fylkessammenslåingen mellom Vestfold og Telemark gått? Hvordan skal jeg si det her? Ut ifra forutsetningene og ut ifra ganske mye utenforliggende faktorer, så har det gått forholdsvis bra. Jeg må jo si at den regionreformen her var noe jeg var mot. Men når vi fikk den regjeringen folket stemte på, så var det jo ikke vits i å furte. Da var det jo bare å brette opp ermene og sette i gang og gjøre en best mulig jobb for gode tjenester til innbyggerne, til elevene i videregående skole, til de som er hos tannlegen og for alle de ansatte. Blei regionreformen eller fylkessammenslåingen sånn som regjeringen ville at den skulle bli? Nå er jeg jo litt usikker på hva regjeringen egentlig vil med fylkeskommunen, så du stiller jo et litt interessant spørsmål, Henrik. Men altså, regjeringen sa jo at det skulle være en demokratiseringsreform, og det kan jeg jo ikke se at det har blitt. En har slått sammen ut ifra geografi, hvis de har gjort det. En kan jo rulle litt på hvordan de har sett på den, for eksempel med mastodonten Viken. Men det har jo blitt mye færre oppgaver enn det regjeringen forespeilet at skulle bli overført til fylkeskommunene. Sånn Telemark, Vestfold,
sammenslåing. Hva tenker du om en eventuelt skilsmisse etter valget? Det flere partier som snakker om oppløsning av noen av fylkeskommunene. Mm. Jeg tenker at det må være opp til hot en vil i det enkelte fylket. En sier jo flere partier at hvis en søker om skilsmisse, så skal en få det. Det vil jo være enorme oppgaver det også, men vi er jo vant til å få enorme oppgaver, sånn, så jeg sier litt sånn at det der må vi nesten se hot som skjer. Mm. Mm. Stortingsvalget, det nærmer seg det, og hva er fagforbundets viktigste saker? Fagforbundet har mange viktige saker. Hele faste stillinger er jo noe av det viktigste for KOM. Og det å ha et seriøst arbeidsliv er også viktig. Mm. Hele faste stillinger, sier du. Hvordan skal man få til det? Ja, det er det mange som klør seg i huet på. Nei, altså det å ha sånn som det som jeg tenker, altså innenfor helse for eksempel da. I andre yrkesgrupper så er det jo sånn at det er 100% stilling som er normen. Og så hvis du har behov for det, altså så kan du få tilrettelagt stillingen din og jobbe mindre i perioder, kortere eller lengre perioder. Og jeg forstår ikke hvorfor det ikke skal være sånn innenfor helse. Altså når du ser, vi har jo hatt masse oppslag, altså det går jo jevnlig, men man har sett i det siste altså folk som har en 23% fast stilling. Hvorfor? Altså jeg forstår ikke hvorfor det skal være sånn, rett og slett altså. Nei, hvordan tror du det er å jobbe i det å ha små stillinger og kanskje måtte ha 3-4 jobber for å i det hele tatt kunne klare seg? Nei, jeg har veldig vondt av dem som har det på den måten. Altså, så konkret som du får ikke lån. Du får ikke kjøpt seg deg en bolig hvis du ikke har en fast jobb. Det er jo ingen banker som gir deg lån ut fra det. Altså, vi har jo masse historier om hvordan du må sitte og være på telefonvakt for å vente for å se om det kanskje kommer noen og har et ekstra, at du kan få en ekstra vakt. Du jobber gjerne på 3-4 forskjellige plasser, har nye brukere å forholde deg til hele tiden, hvis vi snakker innenfor helse. Så det er jo en uholdbar situasjon. Så bekjempe det useriøse, hva legger fagforbundet i det? Det er veldig viktig. I fylkeskommunen, jeg tenker at du kanskje snakker om seriøse seriøsitetsbestemmelser. Vi kan godt begynne der. Ja, kan begynne der. Det dukker alltid opp hos meg. I gamle Telemark så har vi jobbet, altså en startet jo i Skien med Skiensmodellen. Og har kommet inn modell i fylkeskommunen, og det har kommet til Viken, og det er mange plasser. Vi i fagforbundet i fylkeskommunen har samarbeidet veldig tett med fellesforbundet, avdeling 8. Der har vi jo noen karer som har stått på for det her i årevis tilbake til Arne Hagen tidligere og Roald Stykke nå. Skal vi se? Jo, fylkestinget bestilte jo at den skulle ha bedre seriøsitetsbestemmelser i fylkeskommunen. Og der var vi i fagforbundet med sammen med arbeidsgiver og jobbet og laget forslag til det. Og der samarbeidet vi jo tett med fellesforbundet. Dette handler jo om at det skal være seriøse og trygge arbeidsforhold innenfor bygg og anlegg, sånn som vi har jobbet med nå foreløpig. Telemarksmodellen og Skiensmodellen, Telemarksmodellen drar seg fram som kanskje den sterkeste og beste modellen. Noen partier ønsker en Norgesmodell. Er du redd for at Norgesmodellen kan bli for svak? Det skal den ikke få lov til å bli. Det er med veldig mange som er veldig tydelige på til de som har gått ut og lovet Norgesmodellen. Altså det er sånn som man har gjort i Vestfold og Telemark, der 80% av de ansatte skal være utdannet fagarbeidere, 10% skal være lærlinger, vi har begrensninger på antall underleverandørledd og så videre. Det som de som er imot modellen, de sier jo at de er for seriøst arbeidsliv, men at vi ødelegger for mindre entreprenører spesielt. Det er jo ikke det her handler om. Vi skal gjøre det vanskelig for de useriøse, sånn at de seriøse kan levere anbud med gode lønns- og arbeidsvilkår, sånn at du kan vinne et anbud
og at de ansatte har det bra da, som jobber hos den entreprenøren. For hva er suksessfaktoren for at en sånn seriøsitetsmodell skal virke? Oppfølging. Det var bra, takk for det, Tinta. Ja, det er kjempeviktig. Det er ekstremt viktig, Ole Henrik. Altså, hvis du har en avtale eller en modell og legger den i en skuff, så er den jo knapt verdt papiret den er skrivet på. Det å ha folk som følger opp entreprenørene, følger opp avtalene, følger opp anbuda, det er kjempeviktig. Det jeg så i Skien, der en hadde folk som drev med oppfølging av seriøsitetsmodellen, og det har vi også i fylkeskommunen. Det er veldig viktig, altså. Og for de som ikke husker, så innførte man jo dette her på det første og kanskje største prosjektet i Telemark fylkeskommune den gang, bygging av ny Skien videregående skole. Hvordan endte det opp? Det som var litt artig var jo at rivingen ble jo stoppet første dagen. Ja. Fordi at det var en underleverandør som hadde leid inn en underleverandør til. Så, men det var med oppfølging, så ble jo det stoppet med en gang. Og byggingen av Skien videregående ble jo en suksess. De kom i havn innen tida og under budsjett, og det var trygge og gode arbeidsvilkår for de ansatte i hele prosessen. Så snakket vi om litt før vi startet intervjuet her, om at ABE-reformen, eller avbyråkratisering og avbyråkratiseringsreformen til regjeringen. Avbyråkratisering av statlig sektor. Ja, ja. Forferdelig vanskelig ord, men det er få som skjønner ABE likevel. Ja. Men ja, fortell litt om det. Hva det er for noe, sånn for dummies, ABE for dummies. Nei, altså jeg kaller det en ostehøvelreform, altså ostehøvelkutt. Du skal kutte med så mange prosenter på kostnadene hvert år, uavhengig av hvilke oppgaver du har, uavhengig om du jobber for eksempel i NAV, som fikk enorm ekstra oppgaver med pandemien, så skal det kuttes. Og det er jo en forferdelig dårlig måte å effektivisere på. Altså, ostehøvelkutt er jo ikke målrettet. Og det er målrettet på kroner, men ikke på oppgaver. Så det må jo reverseres. Jeg har jo ført til noe effektivisering, for én betyr jo effektivisering. Det er et godt spørsmål. Da lar vi den henge. Ja. Arbeiderpartiet de går til valg og sier at de gir en 100-dagers garanti. Den går ut fra at du er kjent med over 40 tiltak. Men hva tenker du om eller den garantien? Den heier jeg på. Det er jo spesielt Norgesmodellen som jeg har vært opptatt av da, med seriøsitetsbestemmelse. Jeg klarte en gang å kalle det Jonas-modellen, men det er jo da Norgesmodellen. Og så er det jo arbeidet med hele faste stillinger også. Som, det er mye å ta tak i etter 8 år med vi kan jo bare ramse opp, altså kutt på støtte til briller til unger, altså på tannlege, altså på fysioterapi, altså på feriepenger, på dagpenger. Det er så mye å ta tak i, og det må en skikkelig opprensk i gang. Det er mye som må ryddes opp i her for at vanlige folk, eller folk flest, eller nei, det er et annet parti. Vanlige folk, altså en må få snudd tiltakene inn mot vanlige folk. Rett og slett, du nevner hele faste stillinger, bekjempelse av useriøs, reversere denne ABE-reformen, Norgesmodell. Er det forskjell på høyre og venstre side i norsk politikk? Ja. Det er det. Jeg så jo på statsministerduellen fra Arendalsuka i går, og du ser jo, altså Erna skal jo kutte enda mer til de rikeste. Det er 1% av de rikeste skal vel få nesten alle kutta. Altså du ser det på arveavgift eller arveskatt eller hva det heter for noe. Altså venstresiden eller den rødgrønne siden er jo opptatt av støtte eller at nå ramler jeg litt. Ja, nå er du engasjert. Ja. Men disse smålige kutta til regjeringen på brillestøtte, fysioterapi og så videre og så videre, har jo vært med på å finansiere skattekuttet de aller rikeste. Hvordan, hva skal man gjøre? Nei, en må jo flytte tiltakene over til ungdom,
til barnefamilier, til de som går på dagpenger, men må få flere til å fullføre videregående opplæring. Altså, det er jo arbeidet for de vanlige lønnsmottakerne, de som tjener mindre enn 700 000 kroner. Altså, det er jo det som har blitt et sånt skille, det er jo langt under det også. Men at en skal ha en det er jo der en skal gi skattekutt, og ikke til de aller, aller rikeste. Hva tenker du om samarbeidet mellom LO-forbundet og politikerne? Det er viktig. Det er veldig viktig. Det er jo det å kunne påvirke politikerne til altså det for LO da. Det hjelper på en måte ikke å at vi sitter og mener at det og det er viktig, men må jo påvirke de som gjør beslutningene, og det er jo politikerne som gjør. Hvordan var det når Skiensmodellen eller Telemarksmodellen skulle se dagens lys? Var det tett på? Vi var veldig tett på. Jeg tror det var noen som kanskje ble litt lei av mye kontakt, men vi var veldig tett på og var veldig tydelige på hva som var viktig for oss i LO. Og der var jo også med flere LO-forbund tett sammen. Og det er jo noen av styrken til LO. Altså sånn som i den runda var det jo Fagforbundet og Fellesforbundet som jobbet sammen. Og det å få den der... Jeg kunne jo, altså om allmenngjorte tariffavtaler eksempel, kunne jeg jo knapt noe som helst før jeg begynte å jobbe det her, men det å da ha sånne krasjkurs hos Fellesforbundet på det, det er jo da at vi samarbeider tett i LO, og at LO samarbeider tett med partiene på venstresiden. Du har jo drivet valgkamp i mange år og stått på stand, ja vi får vel dra katta ut av sekken og si at du er også Arbeiderpartimedlem. Det er helt så du har også stått på stand for Arbeiderpartiet, men også for Fagforbundet, og har jo noen litt morsomme historier fra det å drive valgkamp. Ja, altså jeg har jo vært aktiv i over 30 år, så jeg har jo... Da var du liten da. Da var jeg bitte liten. Jeg var knapt unnfanget. Neida, jeg har vært aktiv i veldig mange år. Og det å stå på stand, artige historier, altså det som er moro med å stå på stand, sånn generelt, er jo å møte engasjerte folk fra forskjellige partier. For det er jo sånn at det du kan... Altså en sånn likhetstegn mellom alle politikere er jo at de ønsker det beste for samfunnet. Kanskje en ser på det beste samfunnet på forskjellige måter, og kanskje en ser forskjellige måter å komme dit, men at det er engasjerte folk som vil noe. Og så har jeg jo en litt sånn artig historie, det er en del år siden, der det var en mann som tok opp en alvorlig sak med meg, og akkurat som du ser på meg nå, så sitter du og smiler litt og nikker litt. Og det gjorde jeg også når jeg lyttet til han. Og han ble ordentlig harm på meg for at jeg smilte når han fortalte det. Så det, da beklaget jeg det og prøvde å ikke smile. Som er naturlig for meg når jeg hører på folk. Hva er forskjellen på å stå på stand for et politisk parti kontra da å stå på stand for fagforeninga? Når en står for fagforeninga, så er det jo på en måte hot som er viktig for Fagforbundet eller for LO, og da snakker en jo om de partiene som en samarbeider med for en regjeringsendring. Da. Mens når en står for Arbeiderpartiet, så er det jo sakene til Arbeiderpartiet en snakker om, og da litt mer, kan være litt, og ikke bare, altså når jeg er i LO, når jeg har LO-hatten på, så snakker jeg om alle sakene til LO, mens når det er Arbeiderpartiet, så er det også andre saker enn de LO kanskje er opptatt av. LO får jo av og til litt kritikk for å fremheve de rødgrønne partiene, men når LO-medlemmene kommer med sine viktigste saker og partiene svarer, så er det de rødgrønne partiene som er mest opptatt av de sakene. Hva tenker du om det? Jeg tenker jo det er logisk når vi ser jo på den spede starten hvordan det her startet, at LO og Arbeiderpartiet, eller rødgrønn side, har jo alltid vært hverandre nær. Og det er jo de rødgrønne partiene, hvis jeg skal tilbake dit, så er det jo de som er opptatt av arbeidsfolk og deres rettigheter. De siste årene så har den sittende Høyre regjeringen bidratt til økt ulikhet mellom folk. Hva mener du at en ny regjering kan, eller hvordan kan de løse det?
vi har jo den her 100-dagers planen. Det er mye å ta tak i. Det er mye som må reverseres og ryddes opp i. Vi kan jo se på, holdt på å si, alt fra distriktsarbeidsplasser til kan se på kutta som har blitt gjort til, som jeg har vært inne på tidligere, reversering av arbeidsmiljøloven, endringene som ble gjort der for 8 år siden, det sier jo flere av partiet at de skal gjøre, og det forventer jo meg også at de gjør. Ja, for endringen av arbeidsmiljøloven, hvordan vil det hjelpe på å få flere folk ut i arbeid? Den endringen som ble gjort for 8 år siden, altså i arbeidsmiljøloven, så er det jo sånn at det er faste stillinger som er regelen. Og så kan du ha en midlertidig stilling hvis du er i et vikariat, sykevikariat eller svangerskapsvikariat, eller hvis du jobber i et prosjekt. Men regjeringen innførte da en ny paragraf som sa at alle kan ansette noen midlertidig i 12 måneder. Fordi at det kanskje er enklere for arbeidsgiver da, å ta folk litt inn og ut. Der har jo venstresiden vært tydelig på at det er de imot. Og for eksempel i fylkeskommunen i Vestfold og Telemark så har det jo vært vedtak 2 ganger nå at den ikke skal bruke den her 14-9F som med tillitsvalgte sier. Da. Og det å fjerne den hjemmelen, at du skal ha fast hel stilling, eller fast, det her er det jo faste stillinger det er snakk om. Det er også en av de tingene som må rettes opp i, blant mange andre. Ja, fordi det å åpne opp for mer midlertidighet skulle jo også føre til flere jobber, men ja, hvordan har det gått? Hva er fasiten? Jeg tror ikke det har gått så veldig bra. Hva tror du? Nei, det de aller fleste sier vel akkurat det stikk motsatt, at det har i hvert fall ikke ført til noen flere nye jobber, og det... Ja, og da er det noen partier som vil reversere dette her, og ja, det stiller fagforbundet seg bak. Ja, absolutt. Absolutt. Det var jo som jeg sa tidligere, det her med å ha hele stillinger. Altså det å ha en trygghet, å ha en fast jobb å gå til, og vite hvem du skal gå hen, det er viktig, altså. Mange er opptatt av hvordan en ny rødgrønn regjering skal se ut etter valget. Har du noen tanker rundt hvordan du synes at en ny regjering bør ses? Nei, hvis jeg fikk bestemme... Nei, det er jo meg som bestemmer. Så jeg ønsker jo en regjering som består av Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV, som er ledet av Jonas. Mm. Hvorfor trenger Norge en ny regjering? Fordi at det er vanlig folk sin tur. Og så, jeg glemte å si, den regjeringen skal vi jo selvfølgelig ha noen sentrale politikere fra Telemark og Vestfold som da skal ha sentrale posisjoner i den regjeringen. Det er viktig. Og hvem tenker du på da? Vi har flere gode å velge mellom her, så jeg tror heller man kan bare si at den har en kortstokk å ta av gode folk. Hvordan skal vi komme dit at vi får en ny regjering? Da må folk bruke stemmeretten. Og stemme riktig. For å bli litt bedre kjent med deg, Olaug. Ja. Ja. Fortell litt om hvor du bor. Jeg bor på Bratsbergkleiva i Skien, men som de fleste hører så er jeg ikke født i Skien. Det er ikke Skiensdialekt da? Nei, jeg er ordentlig midt-Telemark-jente fra Bø og Gvarv. Hva er det beste sted med det stedet du bor? Da må jeg nesten si hele Telemark, eller Vestfold og Telemark. Da. Nei, altså, jeg trives kjempegodt. Altså, det å bo i en by, men der du også er nære altså, alt vi har av natur. Vi har fjell, vi har sjø, vi har et rikt kulturliv, når en har tid til å drive med det. Ja, hva liker du å gjøre på fritida? Jeg liker veldig godt å være ute. Vi har en bikkje som benytter oss veldig mye av alt av områder, både fjell og stier og marka. Og så det blir jo ganske mye organisasjonsarbeid, da jeg må jo innrømme det, men så har jeg det jo moro med venner når en, ja. Da han skulle hatt litt flere enn 24 timer av og til? Ja, og så har jeg jo unger også da, forresten. Jeg har jo unger som er nå 17 og 19 år. Der eldste mann nå flytter til Liverpool, så de begynner jo å forlate redet faktisk. Hvordan er det? Jeg gleder meg veldig på hennes vegne. Jeg synes det er så kult at de skal ut og studere. Mange kjenner deg som en aktiv tillitsvalgt, men fortell oss gjerne en ting som folk kanskje ikke vet om da. Oi.
Er lov å tenke litt på den også. Ja, skal vi se hva det folk ikke vet om meg. Nei, jeg prater nederlandsk for eksempel. Det har bodd I Nederland, så jeg prater nederlandsk, og det jo gøy på fest. Ja. Sånn, ja, men det var jo et artig... Vil du si noe på nederlandsk? Dat vind ik hartstikke leuk. Ja. Ja, og der mistet vi henne. Hva betyr det? Det synes jeg kjempegøy. Ja. Et siste spørsmål, Olaug. Hvorfor skal LO-medlemmene bruke stemmeretten? Fordi at den skal stemme for på de partier som vil det beste for LO-medlemmene. Mm. Tusen takk, Olaug, for en flott kameratprat. Tusen takk for at jeg fikk komme. Vi I LO Vestfold og Telemark, vi kommer til å fortsette vi med disse kameratpratene, og ønsker deg lykke til med valgkampen videre. Så bare følg oss I LO Vestfold og Telemark på Facebook, og så får vi si godt valg.